Tusen takk for at du hjalp meg med mitt masterprosjekt. Jeg fant ut at elever som kan flere språk, kan disse på forskjellige måter, og at det er viktig at læreren derfor finner ut hvordan elevene kan språkene, og hvordan de ønsker å bruke disse i undervisning. Jeg fant også ut at flerspråklige elever bruker ulike strategier når de skal lese tekster på norsk og på morsmålet sitt, og at det er lettere å forstå en tekst i samfunnsfag hvis du får lese både på norsk og på morsmålet ditt. I tillegg så fant jeg ut at flerspråklige elever har erfaring fra sin kultur som kan være nyttig for å lære mer i samfunnsfag. Tusen takk for hjelpen og masse lykke til videre!